Hallo folkens. Nå begynte ikke han sikkert å lure nå. Hadde ikke tenkt å se meg her. De hadde sikkert tenkt de kan se meg i Farming Simulator som vanlig. Men nå er vi i starten. I dag er det 1. desember. I dag skal vi starte med julekalender 2023. Julekalender 2023 har vært helt ny. Vi har gjort om alt. Det er ikke brukt opp at noe gammelt innhold. Det er første gang du kan se kalenderen slik som han er her. Og før vi går videre og begynner på den nedtellingen til 24. desember, så vil jeg rette en spesiell takk til både menn Kevin og Rune. Ut av de to så hadde ikke julekalenderen kunnet bitt det er i dag. Dette her har vært en kjempeinnsats, teaminnsats, som har gjort en veldig bra teaminnsats for å kunne danne dette innholdet dere skal få være med å se fra meg i dag og fram til 24. desember. Så følg med. Det er litt sånn twister og plotter i alt her. Og så kan jeg bare si det jeg vet er den første i dag. Men når vi begynner å nærme oss den 24. desember, da er det noe de kan se etter. Yes. Nei, men da gjør vi det enkelt. Snurr film. Desember er kommet, og julefreden har lagt seg i dalen. Hos Thor er det pyntet både ute og inne, og han venter spent på hva denne julen bringer. Hos Kevin har ikke julefreden helt lagt seg enda. Han er i godt humør, og pyntegleden er på et høyt plan. Skal vi ta en titt på hva Kevin driver med? Kom, la oss gå og se! Det her er det mulig. Gamle kan ikke ha den dagen det er jul. Der er flott julenissen min, så bra. Har jeg fått fyr her da? Har jeg det? Nei. Nå fikk jeg det endelig, skal vi si. Å, julestjerna mi, så koselig. Morgen, nissen, hvordan går det med? Utebusk! Flate drit, altså, har jeg noe bedre her? Der, skal vi se. Det er god å hente. Møkk, altså, at jeg klarer å glemme alt mulig rart drit. Hvor skal jeg ha den busken da? Borti her, kanskje? Nissen kan stå og vokte, og la han det gå fint. Galanderen min, er det mulig? Skal vi se her da. Utebusk, ja. Jeg trenger... Hvor er nøkkelen min til skuren da? Jeg trenger den øksa med! Skal vi se her da. Her, ja. Åh, kom igjen. Er det noe baki her? Ah, møkk! Dritt skjær! Sant, der. Det er mulig. Det er så mye snø at ikke han kan brøyte lenger den møkka kommunemannen, altså. Får jeg starte på den dassen her, da? Vi ser da. Ah. Kom igjen. Ja, da! Oi, ta fart over kanten nå, Kevin. Og nå skal det bli koselig med julebusk. Nå er det ikke lenge til jul. Vi ser her da, er det plass inne her? Ja da. Stå pent nå, bil, skal jeg gå og finne en busk her. Er det noe spennende på skauen her? Haha, se her dere. Nå vet du, skal jeg finne meg en ordentlig her. Du må ikke du skli deg, Kevin, du har så dårlig sko på deg. Skal vi se her da. Se her, nå begynner du å ligne på jul, endelig. Gærne isklomp, drit. Se her da, det er noe spennende busk. Åh, nå er det snart
Nå kommer nissen med gaver til meg. Jeg har ventet så lenge på dette her. Så vi ser her. Åh, den perfekte buska. Jeg visste det. Jeg må ta på meg øksa mi. Skal vi se her da. Sand. Det er ingen rundt på her nå, vel? Hallo? Nei. Ja, da hugger vi. Oho. Dette løver skal være. Skal dra med den driten her igjen. Åh, puh. Driver å kviste den driten her. Nå tror jeg det faktisk er bra nok. Da prøver vi å ta med oss her, skal vi se. Men jeg klarer å dra. Ja da. Nå skal vi ned til bilen igjen. Åh, juletre, åh, juletre. Det er bark på tre. Og er det ikke bark på tre, så er det ikke juletre. Og da vil heller ikke Kevin ha det. Nå er det ikke lenge til jul. La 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 la. Åh, da var det veldig vanskelig å dra den buska da. Var det flat og tungen var. Skal vi se, hvor er det parkert i bilen min egentlig? Var det ikke bak her? Jo, det var bak her. Skal vi se da. Åh, kom igjen da. Skal vi se her da. Husk nå, Kevin, hvor fint du er på utsiden av huset ditt når du får opp den buska her. Da kan du i hvert fall feire jul. Håper vi ikke er veldig høy fjellsiden her nå, for da skal de. La det gå bra, la det gå bra. Hva var det for noe drit? Herregud, hvor er bilen min? Jeg må legge ned buska, så jeg kan se her. Vi ser. Hallo? Hvor er bilen min? Bilen min! Ah, den der, ja, ok. Skal vi trøkke den driten her inne, den der fordømte gamle oljealynet mitt. Skal vi se her da. Må ikke du treffe bilen, ok, for da fly og buska di. Jeg traff en annen busk. Flat, er det mulig? Skal vi se. Åh, jeg satt bilen med en sånn her vinkel. Det var skikkelig lurt. Astin, åh, kom igjen. Åh, sant. Ja, det der er bra nok, vet du. Det er perfekt av meg. Nå drar vi hjem. Skal vi se om jeg får ut den gamle... Forsiktig nå, Kevin, med lakken. Den er jo så fin, den. Nått. Vi ser da. Hvor skal jeg legge den driten her, da? Få sette den kanskje bak huset, da, imens. Skal vi se da. Kom igjen, busk. Det er meg. Hei, Sandberg-Britt. God jul til deg, og... Skal vi se her da. Så jeg tar den bak i her nå, da. Skal jeg få lagt den opp etter her. Flat! Du er veldig våt, jeg er med den dumme fingrene mine nå, da. Skal vi se, har ikke jeg noen andre handsker inne da? Jo, det har jeg vel. Busk, ligg der. Du skal bli pynta, for å si det da. Straks tilbake. Kevin, spring inn. Di-li-li-di-di-di-di. Nei, snubla i kanten. Skal vi se her da. Må kanskje børste skoene min litt. Handskerne har kastet bak i den, for den ville ikke ha på den. Den var så våte. Skal vi se her da. Kan jeg lære meg å gå gjennom takk, skal du ha hus? Hvorfor er døren oppe på soverommet? Har ikke jeg lukket igjen før i dag da? Nei, samme. Det er bare meg som surrer uansett. Vi ser da. Ja. Kevin. Jeg er så utrolig lei til at du er så glad i jula hvert eneste år. Hvem er du? Så i år så skal jeg fange deg. Nei. Kom her. Slipp meg. Kom her. Din grønne fortømte pusemann. La meg feire jul, fru. Nei. Au. Kom her. Slipp meg! Hold fri! La meg gå hjem! Det er ikke tid, eller? Nei, jo, kom her. Hvem er du? Det skulle du likt å visse det, tenker jeg. Hjelp! Nå hjelp meg! Nei, hysj! Hold fri! Slutt å holde! Hold fri! Hjelp meg! Hjelp! Hjelp! Bye! Oh, yes! Sjekk her da, folkens! Det har kommet snø! Og det er 1. desember i dag! Dette her har jeg ventet på! Velkommen til meg og mitt julehus! Her skal vi ha en trivelig forjulstid.
Her har vi fått opp nisse og juletre og juleduk og dead. Nei, men ikke i måte på. Og så mye snø da, kom gærne greier. Er mannen sett en brøytebilsjåfør? Men samme det. Ja, årets julekalender, velkommen til den. Nå skal vi gå 24 vante episoder og telle ned til jul. Men det er en ting jeg har lagt merke til da, for at når jeg drev og søv, så peit den telefonen min og så grasshopper jeg lagt igjen da. Og der. Skal vi se om jeg får sjekke her da. Nei, men i alle land er som står her. Tatt i fange. Jeg vet ikke hvor jeg er, du må komme og hjelpe meg nå, SOS Kevin. Kevin er tatt til fange, den gærne dassen. Hvem er det som har gjort det da? Åh, nei. Jeg skal ikke ha noe flashback nå, ass, til noe slags fordømme, det greier. Jeg må ha hjelp, ja, så hvis jeg skal kunne klare å finne en Kevin. Jeg kan ikke drive med dette alene, for da blir det at det er å låst døra, Thor, fordømt, sånn. Kan du hende i betalt det, jo? Jeg må se. Da må vi ringe. Skal vi se om jeg bare finner et rett telefonnummer her. Og så håper jeg at den svarer. Så må vi se. Sånn. Så må vi se om den svarer da. Hallo, hallo? Halla. Det er Thor. Hei, du. Morgen, du. Du. Morgen. Ja. Nå er det gærlig oppe i Vika her. Åh? Ja, for at jeg har fått tekstmelding fra Kevin i dag. Jaha. Han har tatt det fange. Nei, han har tatt det fange. SOS, kom og hjelp, bla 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 bla, stod det på den meldingen, og jeg er kjemperedd oppi her, ble tatt leine. Hva er det du sier for noe? Ja, nei, det er sant, jeg fikk melding. Så du må komme opp. Ja. Så må vi reise ned, og så må vi titte. Jeg er litt usikker på hva det er for noe. Og jeg fikk så dårlige flashbacks der, Roger, at du ikke trodde. Ja, du, det. Skjønner jeg, Jagu. Så nå er jeg stresset, klarer ikke stå i ro, gå rundt og fise alt og frem her. Ja, nei, men... Jeg kommer opp, jeg. Ja. Da er det greit. Da prater vi som når du kommer. Greit, da, du. Hei så lenge. Hei så lenge. Å, fy flate. Skal jeg tørre å gå ut og starte bladet min? Jeg må jo ha bilen min, far. Jeg skal gå ut og få startet bilen og sånne, folkens. Og så skal jeg gjemme meg i garasjen til en Roger kommer. Nå må den da snart komme. Hør bil. Hvem er dette? Sj, folkens, ikke si noe. Thor! Thor! Er du her? Det er du! Ja, der var du! Kom inn, kom inn, kom inn, kom inn! Ja, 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 ja! Ta opp den døra! Jeg holdt på eksosforgiftet meg selv inn for å starte bilen. Nei, nei! Ja, nå er det gærlig. Ja, du, dette skjønte jeg på telefon. Men altså, har du ikke fått noe annen form for ingenting? Altså, bare det? Absolutt ingenting. Det er bare da at han skrev en alldeles gæren melding til middag om at han var fanget og livet var helt for, ja, rett og slett jævlig. Alle land og rike, hvordan kan det skje, da? Nei, jeg vet ikke. Så det jeg tror vi må gjøre nå, at vi tek bilen min, og så gikk du med meg. Og så skal vi ta oss og reise ned til Kevin, og så må vi se hva er som er greia der. Men vi må være to. Ja, det tenker jeg er lurt også. Så det som er greia nå, jeg har to digre latmannsarmer i den bilen. Så du kan ha porten du når jeg har kjørt ut. Ja. Jeg er redd deg, Roger. Ja, der er du ikke akkurat alene om. Jeg går nesten ikke under porten. Dreier bilen min. Topp. Takk skal du ha for at du hadde hatt porten. Bare hyggelig. Du dæven, altså. Jeg tror i huset mitt så har jeg noe gammel walkie-talkie-system. Når vi kommer opp alt i dag. Så må jeg ha en, du må ha en, og Kevin må ha en hvis vi finner noe. Ja.
For dette her går jo ikke an. Hadde han hatt walkie-talkie i dag og kunne ha skreket det med, så hadde ikke dette skjedd. Nei, det hadde jo ikke gjort det. Ja, men det står jo på lys her en heimelel da. Ja, det må det være, så lenge lyset står på, for han pleier å støtte og skru ut av lyset sitt hen, og døra er åpen inn og se på bilen, ass. Men i alle land og rike, da? Dette her, vi må gå ut og forskuttere litt. Ta med deg den ene latmannsarmen der. Vi så der, ja. Kevin? Er du inne i bilen din? Det var han ikke. Kevin! Som har foregått her, da? Ja, du er den som mistet det. Oi, han har rota i skuret sitt. Men for å gå inn, han er sikkert inne, vet du. Han driver og lufter ut, han er sikkert bare på do som vanlig. Ja, det er vanlig, det. Der kom du der, ja. Ja, ja. Kevin, ja. Nå er vi her. Hater du det, er du? Kevin! Du er på dass, nå har jeg opp døra. Her var han ikke. Nei. Har han lagt seg til å søve? Kevin! Nei. Men, er det her da? Nei. Men her da? Nei, men i jøssen han. Ingen Kevin her, han. Det er faktisk ingen Kevin å finne. Hallo! Hjelp meg da! Det er jo ingen her! Åh, det er jo sendt en sms 2 her! Ubrukelige mennesker kommer ikke å hjelpe meg! Hjelp! Åh!